Da er det alt for lenge siden vi har hatt noe filming og lagt ut. Derfor så tenkte jeg det at da tar jeg dere med på årets andre værjakt. Først den ble ikke mye skryt av. Mulig dere har sett noe til den allerede, men ingen fangst da. Men nå har jeg fått jakta i en del av en annen elv. Samme kommune og alt sånt, men lenger bort. Mer bæver, mer større stand. Så jeg er meget spent. Ja. Ikke mye mer å si inn i det. Jeg tenkte å kjøre kanskje en liten kombo nå. At tenkte lenge at jeg ville lage en liten film av jaktåret 2019. Fordi jeg har mye klipp som jeg ikke har lagt ut. Masse fine klipp for så vidt, men ikke noen fellinger, noe bomskudd. Ikke noe et bomskudd. Så jeg tenkte kanskje jeg skulle lage en liten recap av det. Og da starter vi rett på revjakta. Du kan se litt klipp av den. Vi prøver en gang. Så der, det var da revjakta, ikke så mye å skryte av. Han var ute masse turer, men mest av bare grønne jorda og rådyrboka og så. Neste på jaktåret 2019 da, ble bukkejakta til Løgen. Og den håper jeg jo dere har sett film av allerede. Hvis ikke så ligger den ut på kvalere sesong 2, altså den ligger ut på sesong 1. Jeg kommer ikke på hos nummer 5, kanskje. Jeg tror det var 5. Men i hvert fall, på den turen så var det noe jeg ikke tok med i den filmen. Og det var på siste kvelden, når jeg enda ikke hadde skjøttet noe, så ble det litt sånn desp. Og da gikk vi rett på kveldsposten. Tok vi kun venting. Så jeg setter og venter ut. Og mens jeg da setter og venter, så ser jeg plutselig at det var noe rørelse nede i jordet. Og der riktig nok kjenner jo en rev ut. Så derfor tenkte jeg at den skal jeg ta. Så reven kjenner ut med stø kurs bent over jordet. Filmer den litt, og så får jeg snudd til kamera. Den kommer et inn i stoppen. Og jeg tar av. Men reven fikk det bare jævlig dravelt, tversnur og pile av våre. Så det, dere ser det, og det har jeg nå sett selv også, nå i ettertid når jeg har sett på filmen, at kula går rett under, den snærrer pelsen på den, du ser rett og pelsen plaffrer under buken på den. Og det jeg kan konkludere med der er jo at jeg har vært for heit, som vi sier. Jeg stresset med at den reven der skulle skjøt, og den skulle hane, og tok meg tida til å legge den ordentlig og godt nok. Jeg var ned og sjekket på skuddplassen og alt. Det var før jeg sjekket kamera da, og at jeg var sikker på at det var bom. Ingen blod, ingen hår, bare et nedslag og gress. Det høres når jeg setter på post, eller helt på å kle på meg. Vi får se. Jau, jau! Oi, zoom! Da har jeg vært og snakket med grunnejarn i elva her. Og det viser seg at jeg er ikke alene med å ville ha jakt. Så det visste jeg det var ganske mange.
Så hvis ni ser her, ja, det skjer noe. Det er noe elv inne i metta der. Og liksom alt det på skjermen her nå, det fikk jeg boltre meg på. Vi skal ta en liten rekkerunde nå og titte. Og mens jeg ordner klart og alt det, så skal vi få se på, for det har ikke kommet noen elgjaktsfilm fra høsten. Men jeg var på elgjakt. Men jeg fikk ikke filmet noe fall, men jeg fikk filmet rett før og rett etter og alt når Robin skjøt sin første elg. Og det var jo meget morsomt. 16-åring som var første gang på elgjakt, tok jegerprøven samme høsten og skjøt sin første elg. Så du kan titte på det mens jeg saler opp og går ned over til elva. Yes! Nye flokk. Men første gang sier jeg ikke på post. Jeg har skjøtt fjordfolk sier jeg fjordby. Og gjort valgfri, bortsett fra kolde med kolde selvfølgelig. Nei. Det var ingenting. Nei. Fader. Der kom brøveren. Ja, ja. Neste gang. Neste gang. Springende sladd. Det er det. Nå til kaffe. Paus. Kaffepaus.
usikker. Se på din tur da. Ja, få opp en kjem tilbake. Nei! Han ble for stor, Robin. Hæ? Han ble for stor. Ble for stor? Ja. Han var litt langt også. Ja. Men det er artig land bare med en skjer dyr. Ja. Det er det. Men da kjenner jeg det eldre garden på laget rett, så blir det kaffe nå. Prøv igjen etterpå. Yes! Nå ble det helt nøye kamera her, men... Nå satt en Robin som dere så i... går, eller tidligere filmen. Nå var onkel nede på posten hjemme. Nå har han kjøtt i sin første elg. En fjordoksi. Rått. Tøff, tøff, tøft. Nå skal vi bort og se på den. Borte er en annen kamera, og så bytter jeg like kvalitet, men... Man tar med hva man haver for noe. En elgdebutant. Det er Robin! Fy faen! Hæ? Han stinker! Hør ser du inn? Fytte grisen! Det var litt fatt, men... Jeg skulle flyre av vekk. Hva føler du nå? Hæ? Nei, jeg hører ikke. Fytte grisen, Robin! Første elge. En fin fjordoksi. Hæ? Sykt. Ja, men jævla bra for du fjordoksi, faktisk. Smått uvant det her. I masse snø og snøkamp og snøfokk. Vi får gå på bæverjakt. Jeg er ikke vant det her. Men Robin, første elg. Perfekt. Nå skal vi rekognisere litt på elva. Inga lenger enn jeg trodde at jeg har hele bakken her. Så smått å ligge i gangen. Nå skal jeg ræffe. Så vi får titte.
skjedd så mye ut. Snødd i natt, ikke nok for det kan være fra i går, men jeg må se på hele strekket. Og så må jeg være beklaget til samboeren, for jeg tror jeg hater å se om jeg har hatt meg, men det er verdens beste hatt. Beklaget. Hvor varmt hit. Sjekk at jeg har langs kanten her nå. Ingen ferske beteplasser der. Men litt oppe bak på siden. Det var en god der. Så kan vi ta et tilbakeblikk der når jeg finner en post. Etter at jeg var på Ytterøya. Så ble jeg kjent med meg Børge. Og han inviterte meg til Vestlandet. Det er en som heter Trond Sandaker. Han har et jordkvarv på Volda. Rett sør om Volda. Og der er det litt kommende å vlogge eller filme avsnitt fra. Så det tenkte jeg kunne få se på nå. Det er vårt filming det er, ikke meg, men det er det som. Dette er på det også. Men det er ikke noe stress å gå opp. Nei. Bare finn riktig tempo, og så går det slik at pulsen holder seg relativt lav. Ikke stresse. Nå ser du det terrenget her, så er det jo greit å si å holde pulsen lavt. Det er fortsatt litt klein til det selfie-filmen og pratningen blant folk. Så nå skyndte meg noen når andre fikk skyss. Opp med fyringen. Vi skal oppi der da. Det er i hvert fall det. Vi skal drive noe oppi. Det er sånn gryte bak her. Så vi skal gå og gå og gå. Alt er fortsatt på kvota ennå. På kalv og spissbukk og koll og storbukk. Så det har vært kult, altså det er ikke noe, jeg har bestandig sagt at det er ikke noe nye jeg kan skjøtte. Om jeg får beskjed om å skjøtte en kalv, så jeg liker happy jeg. Men jeg skal jo innrømme at det hadde vært kult å få skjøtte en bok. Eller i hvert fall noe med hånd på høvet. Så får vi se. Vi må komme oss opp på post først.
fin zoom. Det var bare å følge veien, i hvert fall opp hit i hvert fall. Shit. Ja, nei, da ble det bare med ene dyret. Og det skjønner jeg ingenting av, for det har angivelig gått her. Bortover. Så ble det skjøttet oppi der. Enskilde kolde som har sprunget opp her, så da blir jeg bare jobb. Fy fena. Du må også gå dette her, så du kunne det dette her. Du må bare passe på slik at ingen fyrer over seg. Ja, det er faktisk... Det er noe galt som er opp i natt. Eller i morgest. Det er snøen som kommer, den kommer i natt. Og det er veldig fersk. Jeg skal sitte her, vet du, men... Jeg skal sitte på hennes sida. Men jeg vet ikke, nå kommer det å skytte på oss. Jeg blir på andre sida til veien. Nei, vi kom brua, for det var åpnet rolig. Det er liksom sånn stryk gjennom hele byen. Ja, vi satser på åpnet. Det var det et par timer rolig åpnet. Det ser Jonas Breda at det er best. Jeg har funnet kvarter og veldig rolig åpnet. Taktikken. Takk for det. Først da. Jeg får liksom ikke tur helt ofte heller. Jeg får tur ut det, men jeg tror ikke jeg må bruke plass på den området jeg har fått her. Det er nok å beite ned overfor en natt, så jeg prøver ikke å finne ut hvor jeg måtte her. Han bonde sa at han trodde det var kanalet. Så ikke det denne, men tunnelet inne i kviga som har blitt gjennom og sånn. Ellers er resten til høsten, kanskje det er uakt og utakt. Og det er mislykket av rævjakt og rævjakt. Årets høydepunkt var jo selvfølgelig Frankrike med sjøløse Frans Albrecht. Holy shit. Det var jo legendary. Det å ligge over fint da, men om jeg ser sånn kort under det vårt. Fire vildsvin som er skjøyt. Jeg gikk alle veien på siden til meg skjøyt rett før jeg skjøyt på første som også skjøyt nå.
Og det, når vi var frem på isen etterpå, så så vi et utgangsvål. Jeg kunne ikke være på den siden, at det var jeg som måtte ha truffet. Det var bare ett år. Utgangsvålet var på siden. Nå åkte jeg den. Nummer to, klappet meg i smellen. Så ble det noen bomma. Nå skjer noe. Så ble det to når jeg stod med en frans på siste gjøret. Først inne så var det litt langt bak, ikke litt langt, det var litt langt, men 10-15 så langt bak, så den innspannen gått videre. Og min fann jo, og som er på, som jeg ser nå. Så det var litt skrå vinkel, som gjorde at det kompenserte ikke nok på høyde. Så det skjøt litt innenfra og nedover, sant? Og da blir utgangsvålet litt lavere. Som gjorde at det skjøt av foten på motsatt side, altså utgangsvålet. Og så ble det litt langt til den resten, men det ble ikke gjennomrettet. Det skulle jeg få tilbake med en dag etterpå. Jeg fant en lykke for jeg skulle gå på med henne, men det var litt annet. Men etikettet der inne rekka jeg vant det. Fordi de gikk ut på etter noen timer, de gikk ut på før dagen etterpå. Fabian! Inne å ha sånn flaks! Hæ? Første turen i Nyelva, skal du si. Men det er flere ute, det er jo bare en årsunge. Rått, fy Fabian! Gjorde en liten rekogniseringsrunde i stad, og fant litt ferske beiteplasser. Men ingenting, jeg fant en dagfersk fra i går, som dere så. Og så sorterer jeg, jeg vet ikke hva klokka er det.
Jeg har satt her i 45 minutter. Så kom det en liten årsbæver. Eller fjorårs vil jeg tro da. Det er ikke store, skikkelig stygt utgangshål. Verst er skjett faktisk. Så ble det en fin bæver. Herlig! Og siden The Grey Giraffe ikke lenger med oss, så det med The Orange Giraffe. Han ordnet. Får se hvordan det er. Der er vi. Der er børre. Der er børre. Det ble noen lang filmer her nå, men det er noe bare artig, ikke? Som vanlig, lik, del, subscribe, abonner, hit the bell. Så blir jeg veldig glad. Ok. Så vi er ikke ferdige med bæverjakt ennå. Det er kryr av bæver her i elva her, så det var mulig å ta flere. Så tror vi ser det sånn. Inntil videre. Så Børre og meg over og ut til neste gang.